Nå står jeg utenfor Balestad asylmottak i Asker. Jeg er veldig spent. Jeg har aldri vært på et asylmottak før, og ser frem til å lære litt om hva som skjer her og hvordan barna har det her. Jeg møter fire gutter fra krigsherjede land. For noen av barna som sitter her, er flukten enda ikke over. I Oslo-området venter det bakmenn som driver med prostitusjon og narkotikahandel. Vi kan derfor ikke vise ansiktene til disse barna. Så dette er rommet? Ja, dette er rommet. Jeg sover opp. Jeg vet at jeg står alene, men hvis andre barn kommer, er det ingen problem. Dette er en bok. Jeg leser, men jeg forstår ikke. Jeg forstår ikke språket, men jeg leser. And you like McDonald's? McDonald's, yeah. Yes. And we say so hamburger. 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 Yes. Hamburger. Do you know what this is in Norwegian? What? This is called pølse. Pølse. P. Pølse. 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 Arabic difficult. New. Arabic. Arabic. What was it? What was your first impression of Norway? No good, because 1 month I don't see my mother and I go from my family run away. So in the first I feel unhappy. Han er litt trist. Forstår dere trist? Ja. Hvorfor er Hassan trist? Han lengter hjem. Han lengter hjem, ja. I don't know about my future here in Norway. Nei. But I don't know if they let live here or no. Yeah, but I like this country. Gangene på Hvalstad er fulle av barns uskyldige drømmer, men også angst for en usikker fremtid. Det er viktig at barn får være barn. Asylsøkerbarn opplever alt for lite av latter, lek og moro. Derfor har Redd Barna frivillige som besøker asylmottak for å gi barna der noe annet å tenke på. Når jeg begynte her i januar, så ble jeg veldig overrasket over at de kunne på en måte synes at aktiviteter som det her var så spennende, men det gjør de. Det er en tid hvor de kan ha det litt moro og ikke nødvendigvis tenke på de store alvorlige problemene det hverdagen går ut på ellers for de. Ja, det er ikke nødvendigvis hva de frivillige i Redd Barna gjør på mottaket som er viktig, men da kanskje bare være til stede og vise at man bryr seg. Det er første beboerne møter når de kommer til Norge. Første ansiktene man ser, første inntrykkene man får. Og det er de inntrykkene og de stundene vi gir med ungdommen og barna som på en måte de vil huske nå da, i den første fasen når de er i Norge. Vi mangler folk her nå. Vi trenger jo absolutt mennesker til å stå på. Vise at man tenker på litt mer enn seg selv. It was really nice to meet you, and you have been very nice to me today, and I wish you all the best for the future. Okay. Ingen av barna jeg har møtt vet om de har en fremtid i Norge. Det er en ekstrem situasjon for et barn å være i. Så støtt opp om Rød Nese-aksjon, det skal jeg.